Slik ser Halvard Thoresen ut. Den tidligere landslagsspilleren var dritgod, kaptein til verdensstjerner som Ruud Gullit, og skåret vinnermålet mot England i VM-kvalik i 81. Men det var i gamle dager, og alt var tregere før. Hvis man ser 5-10 år tilbake i tid, for ikke å snakke om helt tilbake når jeg spilte, så går det i slow motion. Om 10 år så vil det som skjer i dag gå i slow motion. Skal norsk fotball ha sjanse i verden, må vi bli bedre på tre ting. Når ballen går fort, det er da vi har det største problemet. Et hovedpunkt til som vi i Norge er på steinaldernivå, og det gjelder scouting, altså identifisering av talenter. Det som vi ligger etter de landene som beviselig er bedre enn oss, det er jo på trenernivået, kan du si, på de som påvirker våre unge spillere. Thoresen mener det gir for lite kredd å trene kidsa. Bergkamp, når han skulle begynne sin trenerkarriere, så begynner han med å trene 10-åringer i Ajax. Og uten noe forkleinelse for øvrig, så er det en del spillere, blant annet meg selv, som går rett inn i en hovedtrenerjobb. Men uten den erfaringen og det statusen det er å begynne med de unge spillerne. Den tidligere Tvente og PSV-spilleren jobber nå med trenere i Skeid for å få dem til å fokusere mer på fart og teknikk i alle aldersklassene. Det er hovedsakelig et treneskoleringsprogram, som jeg har vært så freidig å kalle for en ny verden. Det er selvfølgelig tabloid, men det handler om å endre fokus. Men husker dere hvordan vi evde på det med å ta imot og så sende pasninger? Hallo! Det vil jeg at dere skal fokusere på nå. I forhold til det fotballfaglige, så er det vi er aller mest opptatt av, at spillerne skal få utfolde seg og utvikle teknikken sin. Det dreier seg om å lage en rød tråd fra barna er små til de blir eldre når det gjelder trening. Og det gjelder spesielle treningsverdier som vi ønsker å legge vekt på, og som er ganske forenlig med det vi driver med her i Skeid, med offensiv talent og fart og teknikk som stikkord. Da. Fremtidens norske fotballspiller, lynrask og teknisk som få, ville kreve lang tid å utvikle. Neste VM er jo i 2014. Noe veldig stort løft i den retning får vi ikke allerede så fort, for dette er veldig langsiktige linjer som må holdes over tid. Og jeg vil si du må tenke fra 6 til 12 år i første omgang for å skape en utvikling her.